oransje utstyr, det sier vel litt om messa også? Ja, det sier jo noe om hvor fargerik denne messa på alle måter. Det jo, jeg holdt på å si, noe for hvert øre, og ikke minst hvert øye. Og her har man dratt det ekstra langt inn på rommet til danskene i Gato. Det noe som heter dansk design, og så har vi fått hjelp av en aldri så liten oransje Lamborghini igjen. Så det italiensk da? Det blir jo aldri feil med italiensk design heller. Nå ser vi bare 800 høyttalerne til Bowers & Wilkins. Man kan høre de rett her inne, men av og til så det bare sånn, det bare godt å se på HiFi. Og jeg har vært på fabrikken og sett hvordan de lages, og da blir jeg enda gladere når jeg ser de. Måten de presser sammen disse kabinettene, måten de lakkeres på. Jeg har sett hele prosessen og tenker at det en grunn til at de ble så pene. Jeg vet det høres rart ut å si, men disse jo egentlig nesten like pene som en kvinne. Nesten like pene som kona, kan jeg si det. Altså, når man ser lyseblått display, grønn tekst, litt sånn store greier, da det ikke noe tvil om hvilket rom vi på. Vi rett utenfor Macintosh-rommet, og det jo HiFi-porno for ekstremt mange. Og inni bak her, vi går inn. Gled dere. Her inne det utstilt veldig mye utstyr fra Macintosh, masse modeller, forsterkermodeller og det ene med det andre. Så her det jo bare å nyte. Integrerte forsterkere ser vi bortover her. Enkelte vil kanskje synes det litt overkill med grønt lys på røra. Andre synes det akkurat sånn det skal være. Det som så genialt med Macintosh, det jo et design som enten folk elsker eller hater. Så det ingen som likegyldig til Macintosh. Så skal vi ta oss tid til å telle, Ståle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 8, 9. Det 40 diskanter per kanal. Kanskje dette mellomtoner, da. Nå skal vi telle de også. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21, 22, 23, 24. Det 64 diskanter og mellomtoner per side. Og i tillegg, hvis vi ser på baksiden, her går jo bassen da. Og de det 6 av det også. Så det, altså, antall elementer per krone tror jeg nesten uansett hva det koster, så det dette her et skup. Less is more. Hvor kommer det uttrykket fra? Ikke herfra. Og her faktisk en nyhet. Det dreier seg om C1100 preamplifier og kontroller. Og med rør selvfølgelig. Macintosh har gjort det ofte. Det som så kult med dette rommet når man liksom ser utover rommet her har Macintosh liksom dempet litt belysning, sånn at du får liksom, du ser det lyseblå displayet, du ser den grønne som lyser opp her, med logoen og sånn. Det her gjort ordentlig, og det sånn sakralt. Dette her kan vi kalle Warszawa-messas Macintosh-kapell, tror jeg. Enormt med hodetelefoner her på HiFi-messen i Warszawa. Men en av de mest spesielle kanskje denne. Ja, se på den. Det vinger som går ut herfra. Den har et veldig ukjent merke for å være hodetelefoner. Men for dere som DIY-ere eller hjemmebyggere, så kjenner dere merket godt. RAL, som kjent for sine kjempegode bånddiskanter. Men jeg må jo høre på det. Det altså en utrolig lyd i disse hodetelefonene. Det noe av det beste jeg rett og slett har hørt av hodetelefoner.
på den andre delen av messa her i Warszawa, og det på 2 hoteller, og de stappfulle av rom. Det jo utrolig svært her. Og folk, som dere ser bak oss, så kommer og går hele tiden, og nå vi faktisk ganske sent på kvelden. Det så mye mennesker her, vi vandrer i kø, og det ikke bare gamliser sånn som oss. Det unge folk, og det kvinner. Og det så mye spennende utstyr her, mye lokale utstyr, litt sånn rare ting. Mange ukjente, både polske, tsjekkiske og andre land fra Øst-Europa som har dette som sin store messe. Og det jo det som gjør at dette så gøy for oss i Norge å komme hit til Warszawa. Vi har også sett noen vakre høyttalere rett her inne. Ja, estiske Estelon jo noe av det peneste som å få. I hvert fall hvis du liker sånn kvinnelige som litt sånn tynne på midten og litt mer over hoften og litt oppover, så Estelon, det jo vakkert. Det låt også bra, så det mye som har hatt bra lyd her. Det har vært mye som også har hatt veldig dårlig lyd, for det har vært en del rom som bare har vært helt super små, sånn at det ikke alt som det like lett å få til å låte bra. Det lassevis av platespillere her, dyre, billige, og ikke minst svære som fy. Og så det en helt spesiell ting jeg har sett på messa. Det kommer fra DS Audio, som har optiske pick-upper. Og nå de kommet med en helt ny ting du kan putte opp på plattene. Ja, og vanligvis ville jeg sagt at dette har ikke du peiling på, Ståle, for du spiller jo aldri LP-plater. Ja. Og jeg ville sagt det sikkert bare en sånn vekt du setter opp på, men det jo helt feil. Det så du har gjort, det ser ut som en ganske stor platevekt. Men denne her skal altså, alle som har LP-plater vet at det kan være litt sånn at de går litt ujevnt fordi at senterrullet litt feil. Den dingsen her skal altså rette opp det problemet, sånn at du ikke får den der, det som vi på platespillerfantasten kaller Volvo Flutter på plata. Men kan du ikke like gjerne spille av digitalt da? Nå kan du gå hjem. Jeg trodde vi skulle snakke om entusiasme, Ståle. Det finnes ikke gadget nok for oss platespillerfriker, vet du, og dette en av de siste tingene vi har sett. Og en ting som veldig gøy på messa, det rørforsterkere. Så mye. Og det rør i alle fasonger og størrelser og prisklasser, og det gjelder for så vidt selve forsterkerne også. Rett nede i gangen her, så var det noe jeg tenkte, hvis en kvinne hadde sett dette, så hadde hun sagt, så flotte varmelamper til hagen. Ja. De svære. Sånn. Sånne rør. Ja. Men det ikke alt som like lekkert da, det må vi jo si. Det mye rart her også. Vi ser jo på høyttalerdesign, ikke minst, at det noen som sannsynligvis ikke har rådført seg med interiørmafiaen på hjemmebane og spurt om, ser dette bra ut, kjære? Da ville man fått en korrekt som kanskje hadde vært fint innimellom. Det som fint med messa i Warszawa, jeg synes kanskje, hvis man sammenligner med München-messa igjen, det at det ikke bare high-end-utstyr her. Det utstyr som spiller kjempebra, som også ikke koster all verden, og det synes vi gøy. For vi kan ikke begynne å rekruttere folk til hi-fi-hobbyen vår med utstyr som koster 1 eller 2 eller 3 millioner kroner. Warszawa en messe vi alltid synes gøy å dra på. Og skal vi dra tilbake, så må du huske å abonnere og trykke like.